Dette var vannledningen til beboerne i Skogveien i Råde, før politikerne tok grep. Vi sliter som de fleste andre kommuner i Norge. Og vi ser både når det gjelder vannavspillelse og ikke minst ledningsbrudd at vi sliter. Fornying av 1350 meter vannledning med DV-liner. 19 delstrekk og 75 anboringer. Ingen oppgraving av anboringspunktene. Produktet Drinking Water Liner er en armert polyesterfôring med PE-belegg. Entreprenør i prosjektet Olim Rørfornying AS. Vi har en VA-plan som går fra 2012 til 2022. Men vi ser også her at her må vi gjøre noe raskere, så det er et enstemmig kommunestyre som nå prøver å forsere denne planen. Det er jo for at vi ser at vi har hyppige brudd, og vi har vannlekkasjer som koster kommunen mye. Og innbyggerne i dag er ganske kritiske og vil ha rent vann. Fornying av vannledninger uten oppgraving har vært en visjon og et mål i mange år. Råde kommune høstet de første fruktene av et forsknings- og utviklingsarbeid fra Olim Group, som holder til nettopp i Råde. Vi har jo gjort mange tester gjennom flere år og arbeidet med en metode for å få til rørfornying, forlengelse av levetid på eksisterende vannledninger. Problemet har vært anboringspåkoblingspunktet. I dette tilfellet så har vi kommet opp med en løsning at vi går inn og lokaliserer anboringen, pusser den med stålbørste og går inn med en robot og plugger anboringen før foringen blir vrengt inn i røret. Dette gjør vi også for at det overskytende limet ikke skal trenge opp i anboringen og plugge den. For oss er det viktig å unngå oppgraving, og vi ser jo innbyggerne som har blitt berørt her er veldig fornøyde. Nettopp for at man slipper det griseriet som det er ved å grave opp. Så vi er veldig, veldig takknemlige for at vi har fått den løsningen. Det er en armert foring som blir impregnert med et limstoff. Foringen og limstoffet er anbefalt av helsemyndighetene. Og foringen i seg selv har et sprengtrykk på 13 bar, uten da støtte. Så vi valgte å gå ut med en anbudsforespørsel hvor vi ba om rehabilitering av drikkevannsledningene med en armert foring. Og det var jo kriteriet som vi gikk ut med, og så var det Olim som var lavest i pris, som var tildelingskriteriet som vi gikk etter. Arnfinn Rokke bor i Skogveien 29. Han har kjøpt vann i butikken de siste årene. Selv ledningen i dusjen er farget av vannkvaliteten. Det drev og spilte, vet du. Men det viste seg at det var bare et øyeblikk, så var det like gærent igjen. Så den jobben som ble gjort der, den er vi takknemlige for. Miljøgevinsten er stor. Vi får jo forlenge levetiden, og vi benytter ingen graving i gatene. Og beboere merker jo stort sett ingenting at vi er til stede. Kommunen er godt fornøyd med prosjektet, både med valg av metode og gjennomføringen. Så det er noe som vi absolutt kan tenke oss å gjøre på andre prosjekter der det er aktuelt.